Da har jeg gleden av å ønske dere hjertelig velkommen til en boklansering. En lansering av boka «Et større vi til forsvar for livet» av Geir Lippestad. Lippestad har en nær tilknytning til Frambu, og det er derfor en stor glede for oss å kunne ønske velkommen til denne lanseringen. Selve bokpresentasjonen vil være en samtale mellom Lippestad og forlagsredaktør Harald Engelstad i Aschehoug. Jeg ønsker de da velkommen inn. Tusen takk. Veldig hyggelig å se så mange mennesker. Og stor takk til Frambu for at vi får lov til å ha denne lanseringen her. Og stor takk til Geir for nok en spennende bok. Det er jo ikke den første boka di, Geir. Den første het... Hva het den igjen? Det vi kan stå for. Det vi kan stå for. Har du lyden på? Nå har jeg sett på lyden. Ja. Det vi kan stå for, den handlet jo... Der er lyden på, ja. Ja, der er lyden på. Forrige boka di handlet jo for en del om verdispørsmål, eller det var jo det som var hovedsaken der, men rammefortellingen var jo det fryktelige som skjedde i 2011. Dette er en helt annen type bok. Her er rammefortellingen, historien om din datter Rebekkas siste år, eller siste levetid. Ja, egentlig hele livet. Ja. Ja. Hele hennes liv og de erfaringer og de gleder og sorger som det ga oss. Men også litt bredere enn det. Det er jo grunnen en bok, i hvert fall det er målet mitt da, å skrive en bok om at samfunnet vårt i stadig større grad dyrker det perfekte, det målbare og det resultatorienterte. Og jeg synes det er noen sider av det som er uheldig. Nettopp. Og det har jeg lært mye av Rebekka, men også et sted som Frambu. Det er jo derfor jeg også ønsket å... Jeg synes det var fint at vi kunne være her og lansere boka. Altså, Frambu er jo et sted hvor annerledeshet er det normale. Og hvor livsglede og kvalitet i livet liksom ikke er en målbar størrelse, men definitivt en subjektiv, subjektiv størrelse som til utgangspunkt i mennesker og at vi er forskjellige. Og så er det et tungt fagmiljø her som for oss og for veldig mange andre har gitt veldig mye hjelp opp igjennom årene. Ja. Titlen på boka di er naturligvis ikke tilfeldig valgt. Den peker jo mot dette at vi gjerne opererer med et skille mellom vi og de andre. Ja. Mens du er opptatt av å på en måte gjøre vi større og avstanden til til de andre mindre. Ja, vi blir veldig fattige når det stadig blir færre av oss som på en måte passer inn i, hva skal vi si, et sånt produktorientert samfunn, produksjonsorientert samfunn. Ja. Og det jeg prøver å gjøre i boka er jo også å se dette et sånt historisk perspektiv. Da. Ja. Hvordan tenkte vi om mennesker med for eksempel funksjonsnedsettelser for 150 år siden? Og det er ganske brutalt å lese hvordan vi så på mennesker da, for 150 år siden. Man gjemte det vekk, man ble ansett som lite verdige, man ble ansett som lite produktive. Men så har jeg også tatt opp dagens debatt. Ja. Og vi finner jo faktisk igjen mange av de samme argumentene, og det synes jeg er trist at menneskeverdet har stått stille i 150 år, mens medisinsk teknologi og teknikk og alt har gått fremover selvfølgelig på de årene der. Ja, men du forteller også en del av din slektshistorie. Det viser seg jo at du bakover har mye å slekte på. Ja, på godt og vondt, som de fleste andre. Ja. Det er riktig. Min oldefar og hans bror og søster var vel de første i Norge som startet skoler for psykisk utviklingshemmede. Torshov skole og etter hvert også Sagene skole.
og Emma Lippestad da, som gifte Emma Hjort, stiftet jo Emma Hjort senter ute i Bærum. Det var jo søsken alle tre. Og det er litt interessant å lese den kampen som de sto i, fordi samfunnet på den tiden, som var et økonomisk sett mye fattigere samfunn enn det vi har nå, mente jo det var bortkastet penger. Og skulle gi utdannelse til psykisk utviklingshemmede, for de ville jo ikke kunne komme i jobb, kanskje, eller være nyttige for samfunnet. Så det ble møtt med ganske sterk kritikk fra mange hold. Og deres argumentasjon for hvorfor dette var viktig for den enkelte, selvfølgelig, men også for samfunnet, synes jeg var veldig interessant å se. Men så har jeg også andre deler av familien som valgte en helt annen retning. Ja, det er helt sikkert. Som ble minister i Quisling-regjeringen, med et helt annet menneskesyn. Og jeg synes det er veldig interessant å se hvordan man fra, hva skal vi si, samme utgangspunkt velger så forskjellige verdier og så forskjellige menneskesyn, og prøver å reflektere litt over det. Ekstremisme er jo ikke noe som har blitt borte. Det er noe vi har rundt oss hver eneste dag. Helt klart. Og så den boken handler jo også litt om det. Sånn sett er det en litt sånn fortsettelse av den forrige boken, som selvfølgelig også handler om ekstremisme. Nettopp. Nei, jeg synes det er veldig interessant akkurat det du peker på der, fordi at altså, det er jo innlysende at vi alle på et vis er preget av den tiden vi lever i, men vi har jo også valgmuligheter. Ja. Ikke sant? Man kan gå i den ene eller den andre retningen. Og familien din illustrerer jo det faktisk da. Ja, sånn historisk sett så gjør du det, og derfor tenker jeg at det å diskutere hva som er et verdig liv, det er ikke noe som man kan bli ferdig med etter en generasjon. Nei. Det er noe som man må faktisk diskutere hele tiden, og spesielt da, i en utvikling som vi er nå med en rivende teknologiutvikling innenfor bioteknologi, ja. Fosterdiagnostikk, vi skal ha en ny lov om bioteknologi på plass i løpet av ikke alt for lang tid. Det er kjempe mange vanskelige valg og etiske problemstillinger som man står overfor. Og min tanke er jo ikke å ha noen moralsk pekefinger om hva folk skal velge, men som samfunn diskutere at det må være rom for et større mangfold enn det helt snevre. Men jeg skriver jo i boka at det er mine egne fordommer jeg har måttet jobbe mest med. Fordi det er klart at når vi fikk Rebecca og fikk greie på at hun hadde de utfordringene hun hadde, så var det jo nettopp det, at hvordan kan dette være et verdig liv? Hvordan i all verden skal hun få det godt? Hvordan skal vi få det bra med alle de utfordringene som hun møter? Og da la jeg jo mine egne preferanser på hva et godt liv er. Du går på skole, du lykkes sånn noe glunde, du får familie, du utvikler deg sånn og sånn. Og jeg hadde vanskelig til å få se at noe annet kunne være bra. Og det var jo faktisk den største kampen. Og det var først når den koden ble knukket at det var jo ikke, selvfølgelig ikke mine preferanser på hva det gode livet er som er svaret, og det gode livet er jo ikke et objektiv størrelse som man kan regne seg frem til, men definitivt subjektivt. Hvordan opplever vi at vi har det? Og der kan et større grad av mangfold lære oss veldig mye. Ja, nei, det illustrerer vel igjen det at vi på en måte har noen valg, og at det går an, og at vi så å si også har en plikt da, til å etterprøve våre egne forestillinger og fordommer. Ja, Ja, så jeg har så mye fordommer at jeg tror jeg hver eneste dag hver eneste dag så har jeg en eller annen tanke om at noe må være sånn. Alle kvinner er sånn, eller alle sånn, ja, det er forferdelig hvor jeg har. Og så, vi tar mye for gitt altså. Ja, ja. Men også selvfølgelig møte med fremmede mennesker, fremmede kulturer, andre mennesker som er skapt på en annen måte enn meg selv. Men så klart, det man etter mange år vi har møtt disse fordommene sine hele tiden, da, kanskje utvikler, er at en egenskap å gå litt tilbake og tenke, Geir, hvorfor tenker du sånn nå da? Hvorfor setter det mennesket i bås så raskt? For eksempel så enkelt ting som når man skal ansette en person, eller når man skal få nye venner, eller når man skal invitere noen inn i familien, eller få nye naboer, som mange av oss får nå om dagen. Hvorfor setter vi det så fort i bås? Det synes jeg i hvert fall er interessant å reflektere over. Og jeg er jo som sagt den raskeste å sette folk i bås, men etter gjennom mange år prøvd da, å trene på og se litt på mine egne fordommer, så prøver jeg å gå et skritt tilbake når jeg først har satt folk i bås. Er det riktig å sette den båsen?
Ja. Og det er en veldig interessant øvelse. Helt klart. Mm. I dag er du byråd i Oslo kommune. Ja. For eiendom, næring og mangfold. Ja, ja, ikke det rart? Det er næring, eiendom og mangfold. Altså det egentlig handler om er at alt det Oslo kommune eier er mitt ansvar da, og være en god tilrettelegger for næringslivet, men også sørge for at Oslo er en raus og inkluderende by. Det skal vi være, altså mangfoldet. Mangfoldet skal få god kår i byen vår. Og det vil jeg gjerne bidra til, det synes jeg er kjempeviktig. Men det var ikke en stilling som var eksistert på forhånd, eller var det du har bedt om å få det sånn? Det siste ba jeg spesielt om. Jeg synes det var viktig. Ja. Og det henger sammen. Det henger sammen fordi at arbeidslivet, det å få et større, altså igjen, det står 40 000 eller mer, et eller annet sted med 40 000 og 70 000 mennesker med nedsatt funksjonsevne utenfor arbeidslivet, som ønsker å jobbe. Og det man vet er at det ofte er holdninger hos arbeidsgiveren som er den største hindringen. Kunnskap, manglende kunnskap, holdninger, men også kunnskap hos den enkelte kan bli større. Som er en hindring der. Og tenk deg hvilken verdi det er for samfunnet å endre litt på de holdningene, og tenk deg hvilken verdi det er for den enkelte og for arbeidsplassene. Absolutt. Så det håper jeg bidrar til Oslo kommune også kan bli flinkere til. Det er vel dokumentert, så vidt jeg vet, at allerede navnet kan på en måte ekskludere noen fra jobber, altså at man legger til side veldig fort søknader fra folk med et litt fremmedartet navn. Ja, ja. Nei, det er helt klart. Det er helt absurd. Mange har jo forsøkt å skifte navn og fått kommet inn til flere intervjuer selvfølgelig. Og, så der har vi en lang vei å gå, men det er klart at... Det er liksom merkelappene, altså. Ja, det er merkelappene. Og vi har jo stått i det nå siste månedene i forbindelse med flyktningssituasjonen, hvor det er selvfølgelig dramatisk på mange måter, men jeg tenker jo at for en by som Oslo da, og jeg innlemmer da, nå er vi jo midt mellom Oslo og Ski, vi ligger vel mye omtrent midt på, så er det altså snakk om at vi skal bosette 1000 mennesker i år. 1000 mennesker. 1000 flyktninger. Og så kaller vi det en krise. Og da synes jeg perspektivet er litt rart, for jeg tenker at for Oslo med 650.000 innbyggere, vi vokser hvert eneste år helt uavhengig av flyktninger med 15.000 mennesker, mellom 10 og 15.000, så er ikke 1.000 nye naboer en krise, ikke for oss i hvert fall. Nei. Sannsynligvis for de som har flyktet, så er det en krise. Krise det. Men det er klart at når vi definerer dette som en hva skal vi si, undergang for velferdssamfunnet og for nabolaget og så videre, så setter det seg i hodet til folk. Så det er holdninger er veldig viktig, ekstremt viktig til hvordan vi møter mennesker, om det er mennesker som ser annerledes ut, har en annen seksuell legning, om det er kvinner eller menn eller hva man nå har av forskjellige diskrimineringsgrunnlag. Sant, og det er jo dette boka de handler om. Ja. Og undertitlen er altså et forsvar for livet. Ja. Det spiller jo litt på din advokatbakgrunn selvfølgelig, at du er kjent som forsvarer. Ja. Men nettopp dette, altså, å ta vare på mangfoldet, som du sier. Ja, et forsvar for liv. Altså, det som jeg tenker på da, er jo rett og slett, liksom, hva er egentlig et godt og verdig liv? Ja. Det er egentlig et veldig viktig spørsmål, som de fleste av oss stiller oss selvfølgelig innimellom, og flere kommer jo til at vi ikke har et godt og verdig liv noen av oss, altså 30% av de sterkeste blant oss, unge jenter som går på universiteter og høyskoler, sliter jo med selvbilder, sliter med depresjoner, sliter med faktisk meninger med livet. Det synes jeg er et paradoks i en tid hvor vi aldri har hatt det materielt sett bedre enn nå. Samtidig som, hvis jeg får lov å ta eksempler med min egen datter, da, så tenkte jo jeg lenge at hvis jeg hadde lest hennes journal, hvis det var mulig å tenke seg det på den tiden hvor hun ble født, før hun ble født, med alle de utfordringene hun skulle få, respirator, rullestol, psykisk utviklingshemmet, hørsel, syns, nedsettelser, og dø tidlig, så ville jeg jo tenkt at dette er ikke et verdig liv, dette er et liv jeg vil velge bort, for å si det rett ut. Og så vet jeg 17,5 år senere at hun hadde et fantastisk liv ut fra sine forutsetninger, et fullverdig liv, og ikke bare et godt liv for seg selv, men hun ga også utrolig mye til oss
som var rundt henne. Så jeg ville jo ikke vært en dag foruten. Når jeg sitter med fasiten, selv ikke den siste dagen. Så det er det vi er for engstelige for utfordringer, for det ukjente, for å gå inn i ting som også kan være vanskelig, men gjør vi det, så får vi også et bedre liv. Og det gode liv for meg er jo ikke et enkelt liv, men et liv som nettopp gir noen utfordringer og gleder, og som er altså, det å møte døden, sitt eget barn som skal dø, er jo ikke noe vi ønsker oss. Det er definitivt ikke noe vi ønsker oss, men døden er også definitivt en del av livet. Så derfor skriver jeg også om døden og om sorgen og om den hjelpen som vi fikk. For vi fikk mye god hjelp. Du var så vidt inne på i stad dette med fosterdiagnostikk. Ja. Det var ikke mye feil, så er det altså slik i Danmark nå at det blir født veldig, veldig få barn med Downs syndrom. De blir simpelthen sortert vekk. Ja, i Danmark så har de gått lenger enn i Norge. Da får alle tilbud om å undersøke ved graviditet om barnet har Downs syndrom. Og det med å undersøke veldig strengt. Jeg vil jo ikke rette en eneste pekefinger mot de som velger å ta imot et barn med Downs syndrom, eller et friskt barn for den saks skyld. Vi aborterer vel rundt 14-15.000 barn i Norge. Ingen moralsk pekefinger mot det. Den abortloven vi har, syns jeg er god. Men jeg syns det er et problem at samfunnet bruker så mye ressurser på å problematisere at noen liv skal vi undersøke om har livets rett i så stor grad. Og hvorfor akkurat mennesker med Downs syndrom har blitt valgt ut. Og det som er spesielt, er jo at dette er bare starten av en rivende utvikling innenfor medisinsk og teknologisk utvikling som vi ser nå. Så i løpet av kort tid så er det jo et skjema, eller side opp og side ned, med sykdommer man kan få greie på at et foster muligens har. Og det må jo sette folk i en utrolig vanskelig valg. Og hvis man da heller ikke har reflektert grundig nok over hva slags liv mener vi er verdige, men tenker at det er liksom kun produktivitetsmål rundt det, så syns jeg vi går en farlig vei i møte. Det vil jeg si. Absolutt. Og det problematiserer jeg litt. Ikke så absolutt. Lite heller. Det var jo en veldig, veldig sterk fortelling om dette familien i Trondheim, er det vel? Ja. Som nettopp står overfor det valget der sånn. Ja. Og du gjengir et brev som de har skrevet til sine venner og bekjente. Ja. Om sin situasjon, om det valget de står oppi. Mm. Og forklarer at de for sin del da valgte at barna skulle bæres frem. Ja, de gjør det. Og jeg syns de forklarer det på en veldig god måte. Og all tvilen og Men også det at de må skrive et forklaringsbrev fordi de skal få et barn, syns jeg sier noe om samfunnet vårt. Tenk om jeg skulle gjøre det for de barna vi har fått, og forklare hvorfor vi velger å få dem. Det ville vært litt rart, vil de fleste mene. Men ikke når det er et barn som er litt annerledes, da, skapt enn andre. Altså, jeg begynte med å si at fortellingen om Rebekka utgjør på en måte rammen her. Og så har du refleksjoner, avstikkere, tematiserer ulike aspekter ved utenforskap, fellesskap. Sånn at da har vi vel kanskje gitt en noenlunde grei beskrivelse av hvordan boka er bygget opp. Og så syns jeg vi skal nevne også at du har hatt en medforfatter, nemlig Jon Gangdal. Jeg vet ikke om han har klart å finne veien hit. Der sitter han og nikker. Ja. Hei, Jon. Ja, hyggelig å se deg. Jeg syns at vi skal åpne for spørsmål. Det er sikkert mange som har ting de lurer på. Og som Geir helt sikkert gjerne svarer på også. Feel free. Dere er blant venner. Da må jeg si at alle må bruke mikrofon. For ja, dette her strømmes. Sånn at hvis de skal få det med seg, så ja. Hei. Anne Gausdal fra NTB. I boka di så skriver du om siste dagen med datteren din og på sykehuset. Ganske detaljert om hvordan det var. Ting som mange kanskje tenker er ganske private. Hvorfor valgte du å gjøre det? Det er et utrolig godt spørsmål. Og kanskje den delen av boken som jeg har vært mest i tvil om jeg skulle skrive.
Men jeg har valgt å gjøre det fordi at noe av det som jeg har vært mest redd for med det å ha et barn som annerledes, er nettopp at jeg skulle miste henne. Nettopp at døden skulle komme, og nettopp det at jeg ikke skulle greie det. Og det tror jeg også ville vært viktig for meg hvis jeg hadde kunnet lese Rebecca journal før jeg var født, og få vite at hun skulle dø, så ville jeg tenkt, det ville ikke jeg greie. Og så har man vært igjennom døden. Man har fått den hjelpen som vi fikk, fantastisk hjelp fra palliativ team på Ulvål. Familien greide dette på et vis, og vi, det var jo en spesiell død i den forstand at Rebecca fikk et klokkeslett for når hun skulle dø. Hun hadde respiratorbehandling, og den behandlingen skulle avsluttes på et gitt klokkeslett. Så det å vite at døden kommer klokken 9, den datoen, det er veldig, veldig spesielt. Så prøver jeg, og grunnen til at jeg skriver dem, er at jeg prøver å skrive mine erfaringer rundt døden, at døden også kan alt det vonde være, altså den er naturlig, rett og slett. Rebecca døde hjemme, hun døde under trygge omstendigheter, hun hadde det godt helt til siste slutt. Og det ikke jeg greide, eller trodde jeg skulle greie å gjennomleve, det gjennomlevde vi, og også som familie. Så det er for å skrive om noe av det mest naturlige for oss mennesker, nemlig det å bli født og det å dø, på en forhåpentligvis slik måte at den redselen over å ha et barn som skal dø, kanskje kan om ikke bli mindre, så i hvert fall gi noen perspektiver da, som mennesker som er i den situasjonen kan ha glede av. Og her på Frambu er det mange foreldre som er i den situasjonen. Kanskje vi skulle komme litt mer inn på det, hva Frambu faktisk står for? Ja, det er mange her som kan si mye om, men for oss da, som har vært så heldige å få være brukere her ute, Rebecca har jo vært der liten, og så lenge hun var frisk nok. Og vi foreldre her er jo et tungt fagmiljø som har kompetanse på annerledeshet, rett og slett. Her er det som er annerledes her er vel mer normalt, egentlig. Og så er det at man får være sammen og møte hverandre, snakke om spørsmål og vanskelige ting som man ikke tar opp med naboen, eller med som er ikke så lett å ta opp ellers i samfunnet, nettopp fordi de er vanskelige. For eksempel å miste et barn. Så det er kombinasjonen, det å møte andre i samme situasjon, og tungt, veldig tungt fagmiljø, som gjør dette stedet ganske unikt, da, som har gitt oss utrolig mye glede, og ikke minst ungene veldig mye glede opp igjennom, både Rebecca og andre i familien som har brukt stedet. Nettopp. Så jeg har forstått det slik også at etikk er et sentralt tema her. Etikk, ja. Ja, selvfølgelig. Etikk og holdninger. Jeg skriver jo i boken, man tenker jo at er det mulig å gjøre noe med holdninger? Noen ganger så tenker man det, og jeg har jo sett flere anledninger i mitt liv at jo, det er absolutt mulig å gjøre noe med holdninger. Og jeg beskriver en erfaring jeg har fra Moldova, som er et av det er vel det fattigste landet i Europa. Hvor man har det samme syn på funksjonshemme som vi hadde i Norge for 150 år siden, altså de gjemmer han vekk, og på 15 år siden så plasserte de barna rett på syke, eller på barnehjem, uansett om det var store eller små ting, og det var det legene sa, at det var det fornuftigste å gjøre, og foreldrene syntes ingen bare var skam å få barn som annerledes. Kvaliteten på de barnehjemmene var helt forferdelig. Men så er det, jeg har fulgt en organisasjon som har jobbet med holdninger da, i 15 år i Europas fattigste land, endret holdning til myndighetene, endret holdning til helsevesenet, og endret holdningene til foreldrene og til nabolagene. Slik at i dag så er det bare ett barn i Moldova som blir sendt på sykehjem, resten blir tatt med hjem og blir fulgt opp av et sånt kompetansesenter som selvfølgelig ikke har samme ressurser som her på Frambu, men tilsvarende tankegang rundt menneskeverdet. 15 års, det er ikke lang tid i en lands historie, har man endret synet på mennesker. Og jeg var der nede på et selskap hvor man feiret at dette kompetansesenteret hadde flyttet i nye lokaler. Og da var det kanskje det fineste bygget i Kishinev, som er hovedstaden i Moldova, den tidligere altså tyske ambassadørboligen. Og da var det en kvinne som kom med bærende på en liten gutt med Downs syndrom, han var veldig syk, og så sa hun den og så dette flotte huset, er dette flotte huset for oss, for våre barn? Ja, da må de være viktige.
Og det klart, dette med hus, dette med rammer, dette med... Altså det er kanskje bagatellmessig, men det betyr faktisk veldig mye at man også i et samfunn viser at man setter pris på mennesker, og ikke det motsatte. Det er ekstremt viktig at samfunnet viser at vi setter pris på de som er hos oss, og at vi ikke jeg synes i hvert fall debatten går som sagt for mye i hvem som ikke hører hjemme enn hvem som hører hjemme her. Og et spørsmål her, skjønte jeg. Ja, mange brennende til jeg er med på brukermøte på Frambu. Ja. Jeg kunne ikke høre, hva har det gjort med deg i forhold til at du har fått et barn med en funksjonshemming og miste det? Ja, altså, det enkle svaret er jo at det har gjort med meg det samme som jeg tror enhver pappa som mister barnet sitt, at du selvfølgelig er full av sorg og full av tap over barn som er borte. Jeg blir jo aldri sint egentlig, men jeg husker jeg liksom, måtte knytte neven i bukselommen noen ganger når jeg fikk den siste kommentaren. Det er kanskje like bra at hun døde da. Hun som har vært så syk. Det synes jeg er kommentarer som er vanskelig å takle, for hun hadde som sagt et godt liv. Så det har gjort med meg er at selvfølgelig er sorgen like stor som et hvert annet pappa som mister barnet sitt, men så er det også det at det å leve med et barn som du vet du skal miste, gjør også at du blir veldig bevisst om hva som er viktig, hvordan vi bruker tida, og at faktisk meningen med livet er ikke å bli 100 år, eller 90 år, eller 70 år. Det er den tida vi har, tross alt, og at livskvalitet ikke er liksom sånn at du har hatt det bra for du har levd i 80 år. Ikke sant? Det er ikke sånn det kan måles. Så det at jeg visste at hun skulle dø, ga meg nok et annet syn på livet, og hvordan vi prioriterer, og hva som er viktig. Men når hun gikk bort, så tror jeg slitt med akkurat de samme tingene som alle som mister barn gjør. Men jeg husker i hvert fall i starten, så hadde jeg en sånn intens følelse om at jeg må liksom reise eller flytte fra alt som minner meg om Rebecca. Vi må kjøpe oss et nytt hus, kan ikke dra tilbake til hytta, vi kan ikke. Men etter ganske kort tid så slår jeg meg til ro og tenkte, vet du hva, det er nettopp det jeg skal være i. Jeg skal ha det huset, jeg skal se de merkene fra den rullestolen som hun suste innom og tok en kant. Eller jeg skal være på hytta hvor vi hadde alle de koselige stundene, fordi det å glede seg over disse fine stundene vi hadde, det blir en del av det gode, når det verste av piggete sorgen har lagt seg med. Så jeg lever veldig godt fremdeles, men for meg så er som sagt ikke livet bare å være oppe og ha det bra, det er helheten. Og jeg synes definitivt jeg har et svært godt liv, også nå, etter at hun er borte. Ja, fantastisk svar å høre. Takk. God refleksjon. Vær så god. Ole Marius Vansker Løken heter jeg. Jeg har Møbius syndrom, vært av Møbius og Frangbu. Og jeg vil si du representerer Oslo på en god måte. Jeg jobber under deg i Plan og Bygg i Oslo, utdannet arkitekt. Jeg lurer på, når du skal gå ut og fortelle, eller når man forteller om en sjelden diagnose, så og skal høre dette opp i samfunnet ellers, så er det en veldig balansegang å få frem det gode budskapet om at vi er fantastiske mennesker, kan leve gode liv, og det faktum at vi har, altså, dette er noe vi er født med, vi har ikke valgt det selv, så det skal en veldig sterk rygg da, til å stå frem og være den stemmen med dette sosiale hverdagen vi har. Altså, hvordan den balansegangen har vært for deg, eller hvordan, om du har noen tanker rundt det? Ja, det er mange, mange balanseganger du tar opp i det spørsmålet ditt. Den ene balansegangen er jo, det holder jo ikke bare å si at mennesker med nedsatt funksjonsevne har god liv. De har god liv fordi at vi legger til rette for det også, ikke sant? Så en ting er at vi alle har like mye verdi, og at vi er like mye verdt, og at
man kan leve god liv, det som sagt en subjektiv størrelse, men samfunnet må jo også selvfølgelig legge til rette for at mennesker som sitter i rullestol får tilgang til tekniske hjelpemidler, at vi har steder som dette, at vi har sykehus som fungerer, at vi har spesialpedagoger som kan lære folk som trenger å for eksempel jobbe med uttale, ikke sant? Så samtidig som man snakker om at ja, selvfølgelig kan man leve godt med en funksjonshemning, så må vi jo snakke om at samfunnet må også stille opp, akkurat som man stiller opp for alle oss andre. Altså når det er stor arbeidsledighet i landet, så forventer vi jo at man skal gjøre noe for de som er arbeidsledige, ikke fordi det er en funksjonsnedsettelse, men fordi de er arbeidsledige. Vi skal bruke ressurser på å få folk i jobb, og sånn må man jo tenke om alle menneskene som bor i et land. Og så den balansegangen er litt vanskelig, fordi man kan jo man kan snu på dette. Det jeg er litt engstelig for er at når vi kommer til en situasjon hvor det blir lettere og lettere å velge vekk, og man får flere og flere muligheter for å teste før man føder et barn, om det har ikke ønskede, altså hvis man tenker det slik, ikke ønskede egenskaper, så kan man jo komme til et punkt i samfunnet hvor man sier at vet du har valgt. Du har nå valgt å føde til barnet selv, så du får greie dere selv. Og et godt liv, det sier du at dere får uansett. Det er ikke ditt jeg vil. Et samfunn må virkelig stille opp for alle som er i samfunnet. Og den balansen er veldig viktig å være klar over. Så man lever et godt liv under forutsetning av at vi nettopp lever i et land som Norge, hvor man har noen rammer. Og så, det andre perspektivet du trekker opp, det å stå frem, altså jeg er jo heldig i den forstand da, at jeg har ikke noen synlige funksjonsnedsetter i hvert fall, bortsett fra at jeg er skallet og ser litt rar ut. Men det koster jo ikke meg noe. Jeg skal jo ikke ha noe ære for at jeg at det koster meg noe spesielt, annet enn selvfølgelig annet enn at man legger hodet litt på blokka når man snakker om dette med menneskeverd og den type ting, men jeg har mye større respekt for Marte Goksør, for eksempel, som står der og holder den fantastiske 200-årsjubileumstalen om det å ha Downsyndrom og det å oppleve seg som uønsket, eller om en Torstein Lerol, som har en muskelsykdom, og som snakker i helsevesenet om hvordan det er å leve med en muskelsykdom og være veldig annerledes og ha veldig mange begrensninger. Det er disse menneskene som skal ha kredit for det at det koster noe å stå frem. Jeg prøver bare å formidle mine perspektiver, rett og slett, i denne boka. Ja, Jonny Johansen, Foreningen for muskelsyke. Jeg lurer på, har du noen gang følt bitterhet over at akkurat du fikk et barn med utfordringer? Ja, som sagt, jeg hadde nok i de første årene, og det var jo Rebecca var også mitt første barn, en tanke om at det var urettferdig, at hun skulle dø, og at hun skulle være så annerledes, og at det var vi som fikk det. Men etter hvert så forsvant jo den bitterheten mer over i takknemlighet, ikke sant? For kjærligheten oppstår jo til barnet ditt, like naturlig som i virksomhets annet barn. Og da forsvinner jo det. Man er jo ikke bitter for det barn man hadde. Tvert imot, like glad i henne som de andre barna jeg har. Men spørsmålet ditt aktualiserte seg for meg, og det beskriver boken også veldig, den siste natten, eller nest siste natten hun levde. Da hadde vi en liten samtale. Siste natten så var hun, da var hun ikke våken, men nest siste natten så var hun våken innimellom. Og da spurte hun meg, rett og slett på sin måte da, med litt sånn tegnspråk og enkelt, om hun skulle til himmelen nå, om hun skulle dø, rett og slett. Og da visste jeg ikke helt hva jeg kunne svare på det, men jeg svarte ja. Og så spurte hun etterpå, da, dette tegnet for pappa, da, om jeg kom etterpå. For det spurte hun alltid om hun skulle legge seg, og så om jeg kom dagen etter. Og jeg husker det var vanskelig å vite hva han skulle svare, men da tenkte jeg på dette ordtaket, liksom at 100
er ett år i himmelen er som 100 år på jorda. Så tenkte jeg, ja, om ett år, om 100 år så er det definitivt borte, og ett år er jo ikke så lenge i det perspektivet, så det kommer i morgen. Men ditt spørsmål, når hun da sovnet etter de spørsmålene, så lå jeg og tenkte på han der oppe, og begynte å føle på bitterhet. Jeg tenkte, hva skal jeg be om nå? Skal jeg be om at hun blir frisk? Må hun vise seg frem? Må hun være en Gud som kan komme her og gjøre noe? Og jeg følte noen minutter der litt bitterhet, men så tenkte jeg, vet du hva, Geir, hvis du ber om et mirakel her nå, så vil jo bare være for å bli bitter, for et mirakel vil ikke skje. Men hva er du egentlig redd for? Og det spørsmålet også stilte meg gjennom livet med Rebecca, hva er jeg egentlig redd for? Og hvis man går inn i det, og da, det jeg var redd for den siste dagen hun levde, var jo at jeg ikke skulle greie meg pappa neste dag, for henne og for de andre barna. Og så husker jeg bare, kan du hjelpe meg å være pappa, rett og slett. Og neste dag så greide jeg det, på et eller annet vis. Og da var det mer en følelse av takknemlighet for at man hadde fått den hjelpen, enn en bitterhet for det man ikke hadde fått. Jeg var lite bitter. Jeg var lei meg selvfølgelig innimellom. Og skulle jo selvfølgelig ønske at hun fikk lov å oppleve mer enn 17,5 år. Jeg prøvde ofte å stille meg spørsmål, hva er det jeg er mest redd for? Og da var det jo egentlig bare å se på henne, da, som strålte og smilte og hadde en eller annen idé om at hun ville finne på et eller annet. Og så tenkte jeg at jeg får heller tenke at hun har det bra, og da får jeg glede meg over det. Og det var også det som på en måte knakk koden på det å kunne være pappa, da, og være involvert følelsesmessig, og uten å være redd for sorg og den type ting. Det var en ettermiddag jeg satt hjemme, rett og slett. Vi hadde vært på sykehus og fått melding om at hun skulle ikke dø snarlig, men at hun ville dø ung. Og da satt jeg og tenkte, jeg vet ikke om jeg orker dette her. Men da igjen kikket jeg bort på henne, og da satt hun med en vannslange og lo og hoia og skrek over den vannet som fosset overalt. Og jeg tenkte at hun har jo ingen tanke om at livet hennes er begrenset på grunn av de informasjonene vi har fått på sykehuset nå. Hun storkoser seg. Så hvorfor skal jeg legge mine føringer på hva et godt liv er, hva et rikt liv er, hva et problemfritt liv er over på henne, og ødelegge vårt forhold på et vis? Akkurat i det øyeblikket så bestemte jeg meg for at Geir, du må bare prøve å komme ut av den boksen om hva et godt liv er, og tenke bredere på det. Se på henne og ta utgangspunkt i henne. Og da var det lite bitterhet, mye glede innimellom sorg. Men det har vi med alle barna våre. Glede og sorg. Selvfølgelig den siste dagen levende er jo en dag jeg håper jeg aldri vil oppleve så mange ting igjen, men jeg ville heller ikke vært dagen foruten. Jeg ville aldri valgt henne vekk. Mener du at du har fått et rikere liv og et annet ståsted på livsverdi på grunn av dotter din? Ja, altså, jeg, for å svare, det er et veldig vanskelig spørsmål. Det er klart at alle mennesker ønsker seg friske barn. Jeg også. Man sitter jo ikke som ung pappa, og først når man skal få barn, og tenker at jeg håper jeg får en muskelsykt barn som skal leve 17,5 år. Ønsket om et frisk barn er absolutt til stede. Og det er et ønske vi alle har. Men så får vi det barnet vi får. Og vi blir like forelsket. Jeg vil nesten si minst. Og en ny verden åpner seg. Refleksjon rundt egen reaksjonsmønster går man inn i. Man, som jeg prøvde å si noen ganger, ser at gleden over livet kan være så veldig annerledes enn det man trodde det var. I en vanlig familie så er det kanskje det å få seksere på karrierekortet, det som virkelig gjør det bra, ikke sant? Og liksom helt målbare tingene, se sånn og sånn ut, komme inn på de skolene. Det er flotte ting å glede seg over det også, men i andre familier så kan det være helt andre ting som gir gleder, og den rikdommen der, det tenker jeg er viktig å få med seg, altså at livet består av så mye mer enn det vi bare ser til daglig. Og for meg da, som har levd i en mangfoldig familie i mange år, så betyr jo mangfold også utfordringer.
Men utfordringer, det betyr også utvikling. Du må se andre perspektiver. Du må finne måter å løse oppgaver på som du ikke tenkte på før. Du må jobbe med deg selv og dine egne fordommer for å kunne leve godt. Og denne utviklingen tror jeg verken et enkeltmenneske har vondt av, eller et samfunn har vondt av. Tvert imot, jeg tror det er helt avgjørende for et godt samfunn. Og de samfunnene som har prøvd på det motsatte, får vi høre med bærekraft hele tiden, ikke sant? Er det bærekraftig? Jeg synes det bærekraftbegrepet er noe av det underligste begrepet som finnes. Altså, vi har hørt det, jeg prøver å skrive om det de siste 150 årene, ikke sant? For 150 år siden, eller 120 år siden, når mine oldeforeldre holdt på, så var det ikke bærekraft å bruke penger på skole på psykisk utviklingshemmede, ikke sant? Og så kom arbeiderbevegelsen, og da var det i hvert fall ikke bærekraft at de skulle få levelige arbeids- og lønnsvilkår, ikke sant? Det var ikke bærekraft. Og så kom kvinnebevegelsen, og det var i hvert fall ikke bærekraft, ikke sant? At kvinner skulle ut i arbeid. Vi har hele tiden sånne bærekraftdiskusjoner, og så ser vi at det vi var redd for, det er ikke det som skjer. Det at vi fikk ordentlig arbeidsforhold for å få arbeidstaker i Norge, det har ikke ødelagt Norge, tvert imot. Det at kvinner er likestilt i Norge, det har ikke ødelagt Norge, tvert imot. Det at funksjonshemmede blir godt inkludert, det ødelegger ikke Norge, tvert imot. Det er det viktigste vi kan gjøre for at vi skal ha et godt land å bo i. Og det gjelder selvfølgelig ikke bare funksjonshemmede, men alle andre mennesker også som lever i dette landet. Så både for enkeltmennesket og for et samfunn så tror jeg det er veldig nyttig å reflektere over annerledes sett. Vi har jo hatt samfunn som det tyske, altså Hitler-Tyskland, 30-tallet og 40-tallet Tyskland, hvor det homogene ble dyrket. Altså det sterke, det ariske, det solide. Det er så like som mulig. Funksjonshemmede blir satt i gasskammerne, jøder blir satt i gasskammerne, sigøynere, tatere. Jeg vil ikke kalle det samfunnet spesielt bærekraftig, altså. Det er et av de største Ragnarok vi har hatt. Jeg tror det har gitt et rikere liv, hvis du med rikere mener at sorg og redsel og ikke vite hvordan du skal løse utfordringer, også er en del av livet, og ikke er redd for det. Takk, det var gode ord. Hei, mitt navn er Stein Are Aksnes. Jeg leder Nasjonal kompetansetjeneste for sjeldne diagnoser. Først, tusen takk for bidraget ditt. Også et spørsmål fra oss som da skal være fagpersoner oppi det her. Og du beskriver at Frambu har vært så verdifullt. Hva er det beste vi som fagfolk kan gjøre for dere? For deg som far, for Rebecca, for refagfolka som er rundt dere? Ja, det er et veldig viktig spørsmål. Fagfolkene er jo uhyre viktige. Jeg beskriver i boken at det å ha trygghet rundt at de fagmiljøene man er i, er nettopp det. Dyktige fagmiljøer som gir de riktige rådene, som gir deg trygghet på at alt som er prøvd for å eventuelt behandle er gjort, ikke sant? Det er ekstremt viktig, så det å ha dyktige, kompetente fagmiljø som Norge har, det gir jo en veldig stor trygghet. Og så, når det gjelder det mer kommunikative, så må jeg si at hvis i den grad jeg kan noe om kommunikasjon, så har jeg lært det på sykehuset, altså. Eller lært det av helsepersonell. Hvor man så til de grader, i hvert fall de som er flinke på det, og så blir man litt lei seg når man møter folk som ikke er flinke på det, kommuniserer så tydelig verdien av det barnet som du kommer med. Så godt at du kommer hit, så hyggelig at du er her, så viktig Rebecca er, så fint at vi kan hjelpe til. Det motsatte av god kommunikasjon i en forstand er jo, ja, nå sitter vi midt oppe i en omorganisering her, og vi har egentlig ikke tid, og den daglige lederen her er så håpløs, og vi vet ikke hvordan vi skal løse disse oppgavene. Da blir man litt liten igjen. Så jeg vil si at det er to ting som er viktige. Det er selvfølgelig at fagmiljøene, sånn som her på Frambu, eller på Ullevål, eller Universitetssykehuset, nettopp er de tunge internasjonale fagmiljøene vi har, men samtidig at det å kommunisere menneskeverdet, som jeg er sikker på hver eneste fagperson som jobber med helse har inni seg, men også kommunisere det ut. Det er viktige mennesker som kommer. Det er ikke en kostnad
samfunnet vårt. Direkte er det jo det, men indirekte så er vi alle mennesker som koster penger, dere. Om vi blir gamle så koster vi penger, om vi er barn koster vi penger, og når vi går på skole koster vi penger, og er vi syke så koster vi penger. Jeg har vel kostet mye mer penger enn jeg har sannsynligvis gitt dette samfunnet også, men jeg føler jo likevel at man har en verdi som menneske. Hvis man greier å kommunisere det på en god måte, jobbe med det, så er det noe av det viktigste. Og her på Frambu synes jeg man er veldig flinke til det. Og barna våre er viktige. Jeg husker jeg var her på en fest en gang med Rebecca. Det var 4 år, tror jeg. Det var en sånn discofest. Og jeg husker det, Kaja. Og hun danset her. Så vi fikk en kjæreste her. Altid fikk hun kjæreste hvis det var noen gutter i nærheten. Og om de blir kjæreste med henne, det er litt uklart, men hun blir også kjæreste med de. Og den følelsen av hvor viktig hun var, at denne festen var viktig, at hun var pyntet, at det var pyntet i huset, at det var en fest som var virkelig som, jo, her skulle de ha det hyggelig. Her skal vi legge til rette for, akkurat som med andre fester med andre barn, altså, men liksom virkelig at disse barna som kommer her nå er viktige for oss, det er så verdifullt for oss som er pappa og mamma her. Og jeg tror alle som er det kjenner seg igjen. Så ved siden av tunge fagkompetansen så er det å kommunisere dette som er så hyre viktig. I et samfunn hvor man hele tiden underliggende argumentasjon er at har vi råd til dette? Har vi, ikke sant? Er det bærekraft? Hva med kostnadene? Hva med skatten? Og kan vi ta oss råd til forsvarlig behandling? Så er det veldig viktig. Og derfor tror jeg nevner også den historien med denne unge moren i Kishinawi der i Moldova som ser etter fine huset, som for henne blir tegn på at barnet er viktig. Ja, jeg heter Toril Rørdam. Jeg kommer fra Norsk forening for nevrofibromatose. Og har en datter som har en funksjonsnedsettelse. Og hun har da vært her fra 8 år, og nå er hun da 36 snart. Det jeg lurte på er, har denne boken fungert som en terapi for deg, som det jo gjør for mange som skriver sånne bøker som dette her er? Det er det ene, og det andre er at politikere bruker et ord som ikke jeg liker, men de liker det tydeligvis, robust, motordet robust. Og mitt ønske er at vi nå fikk et samfunn som ble så robust at det virkelig tok hånd om de som hadde funksjonsnedsettelse. Ja. Jeg håper ikke jeg bruker boka som en terapi. Da. For det tror jeg ikke ville være riktig. Men jeg har også lært mye når jeg har skrevet boka om mine egne reaksjoner. Derfor har jeg jo ventet, det er jo 3 år siden Rebecca gikk bok, bort. Jeg har ventet en stund med å skrive boka, for hadde jeg skrevet det første året, så ville det nok definitivt vært en terapibok. Så jeg håper jo mer det er en refleksjonsbok enn en terapibok, men så må jo de som leser boka bedømme det. Robust. Ja, jeg synes jo at vi politikere, nå er det liksom uvant å si vi politikere, men det er jo blitt, må framsnakke verdien av mangfold, for jeg tenker verdien av det motsatte er veldig, veldig, veldig lite bærekraftig, rett og slett. Jeg har ikke hatt mange mareritt i mitt liv, men jeg har hatt et mareritt som går igjen noen ganger, og det at jeg drømmer, ligger og sover og drømmer at jeg treffer folk som er helt like meg selv, og jeg blir så svett og så utslitt av det, og tenker for et mareritt og liksom møte folk som er helt like. Ingen nye perspektiver, ingenting å undres over, ingenting å ikke forstå. Du ser bare et tomt blikk som er deg selv, liksom. Så for meg så er jo mangfold en forutsetning for et godt og bærekraftig samfunn. Og du vet, det som skjer da, tenker jeg, det er at hvis du da begynner å se på en del grupper da, som kanskje ikke hører hjemme her, ja, hva er neste gruppe da? Folk som røyker, skal vi begynne å si i helsevesenet at nei, dette er jo selvforskyldt. Kreft har du fått, du kunne unngått dette, det visste du jo. Du får få litt dårligere behandling enn andre. Folk som driver med ekstremsport, ja, dette visste jo du kunne falle ned. Du får litt dårligere behandling enn andre. Ja, du visste jo på forhånd at barnet kunne bli syk. Du hadde jo, nå, hvis vi tenker litt inn i fremtiden, du hadde jo fått beskjed om det. Så dette får du i grunn
tar litt ansvar for selv. Altså, hva er da, hvem er da neste gruppe ut, tenker jeg? Og hva gjør det med oss som samfunn? Skaper en utrolig utrygghet. For hvem som helst av oss kan bli syke. Det er ikke sånn at ingen her som noen er friske og noen er syke, det er hvem som helst kan bli syke og trenger hjelp. Vi alle blir syke og trenger hjelp. Altså, jeg pleier å si sånn at i et liv så er du 14 år, det livet er du funksjonshemmet. Altså, når du er baby, så trenger du hjelp. Når du er gammel, trenger du hjelp. Når du er gravid, trenger du også innmellom hjelp. Og 14 år i livet ditt, så er du hjelpetrengende selv om du er frisk. Så det å være hjelpetrengende er ikke noe vi må tenke på som noe som samfunnet ikke har råd til. Altså, eldrebølgen for eksempel, synes jeg er noe av det pussigste ordet jeg hører. Eldrebølgen. En bølge skyller over oss og tar fra oss velferdssamfunnet på et vis. Da. Folk blir eldre. Så velferdssamfunnet er jo ikke til for produktet velferdssamfunnet. Velferdssamfunnet er jo til for menneskene som bor i landet. Og det at vi da blir eldre og trenger omsorg, det er faktisk bra, tenker jeg, enn at folk dør når de er 60, som man gjorde før, på grunn av dårlige medisiner og dårligere, ikke så gode leger og ernæring og alt dette. Det er flott at det blir mange eldre. Og jeg tenker også at det er flott at Oslo vokser med 15 000 mennesker i året, selv om det skaper en del utfordringer, bygger flere skoler og flere barnehager, og det blir dyrere med boliger og transport, og trikken skal vi ha fremover. Men det er bedre at byen vokser enn at den blir mindre, at folk flytter vekk herfra. Så robust er et bra begrep, men ikke hvis det blir sånn uten mening. Omstilling og robust uten mening, det ble jeg nesten bare irritert av å høre. Altså. Vi må omstille oss. Ja, men ikke fra at alle er like viktige på et vis. Ja, mitt navn er Jon Berg Jensen, jeg er generalsekretær i Foreningen for Fragilt X-syndrom. Jeg må jo først få takke både for det fokus du har og for den tøffheten du tør å ha som debattant om disse temaene, også ut i media og det du gjør gjennom boka. Jeg gleder meg skikkelig til å lese den boka di. I samtalen deres i stad så tok du fram dette med at denne gruppa Down-syndrom ble ofte brukt i denne debatten, både på godt og ondt selvfølgelig, for å drive debatten videre. Og så har jeg jo registrert at nå etterpå at du også kommer tilbake til denne Down-syndrom-gruppa, som er godt kjent for opinion, som er en viktig premiss i denne debatten som du tør å ta. Og så er vi jo nå på Frambu, og her er jo mange andre grupper som har et annet perspektiv. De har ikke denne tilfeldige årsaken som den godt kjente Down-syndrom-gruppa har. Her er noe arvelig, her er genetikk bak dette her, som gir andre perspektiver inn i den debatten som du tør å ta. Hva du tenker om det at disse andre gruppene ikke er fremme i debatten på lik linje med dette ene tilfellet som du også stadig kommer tilbake til, og som er så titt frem i debatten? Ja. Nei, for det første tenker jeg at det er heldig for alle de gruppene. At man ikke hele tiden blir nevnt som eksempel på barn som ikke burde være født og sånn. Så det er jo heldig. Det er trist for liksom at det bare er denne ene gruppen Down-syndrom som blir sett på som så veldig. Men det har jo selvfølgelig omfattet at det er mulig for å sette en tidlig diagnose og så videre. Men min datter hadde jo ingen diagnose. Altså hun hadde i hvert fall i store del av livet, ingen sånn gitt diagnose, muskelsykdom, nevropoli, altså nervesykdom. Så hun passet jo ikke inn i noen sånn kategori egentlig i det hele tatt. Jeg er jo egentlig ikke så opptatt av hva slags diagnose folk har, eller hva som er årsaken til at man er annerledes. For det kan være så veldig mange. Jeg er mer opptatt av annerledes sånn generelt. Ja. Så det egentlig er et veldig godt spørsmål. Jeg skal kanskje være selv mer flink på å ikke snakke om Down-syndrom spesielt, men mer om annerledeshet, hvis man kan bruke et sånt uttrykk. Jeg vet ikke om jeg liker det uttrykket heller,
For det er jo egentlig ingen av oss som er like, da, er det det? Heldigvis, vil jeg si. Alle er jo ganske unike. Så vi er jo alle annerledes, rett og slett, heldigvis. Hvis man ikke har den drømmen som jeg hadde i sted, hvor man drømmer om at man møter seg selv. Og det er jo ikke noe hyggelig. Men grunnen til at Downs syndrom har blitt såpass spesielt å fremme, er jo hele den bioteknologitanken, lovverket, som har vært en del diskusjon om, men kommer opp igjen nå på høsten for Stortinget. Nytt lovverk der, og da er det jo diagnosemulighetene fostertjenestikk rundt Downs syndrom som er oppe, fordi at det er det som er kommet lengst, så som jeg ser det da, nå. Men om 2-3 år så kan det være helt annerledes. Det kan være uendelig mange flere sykdommer som kan avsløres, for å si det sånn. Turner syndrom. Kan også? Ja, du, det er mange flere. Og når du er født, så kan du jo i Sverige i hvert fall gå på apoteket, og du kan få nesten utrolig. Du kan få vite om du blir flink i idrett, eller om du blir løpe langdistanse, eller om du løper raske kortdistanse. Og du kan få masse rart beskjed om ungen din. Hvor stor sjanse det er for å få kreft når du løper av levealderen. Hva skal man denne informasjonen? Det er en ting, men en ting er at du får den, men du må i hvert fall ha gode fagfolk rundt deg, da, som kan håndtere den type informasjon på en god måte, så ikke det skaper mer bry enn fremskritt. Men den bruken av teknologien, hvis du tenker opp imot familie eller slekter, som hyppighetene på at det skal arves, er 25-50, 75% sjanse for at også at de neste barna får det samme syndromet. Hva du tenker da i forhold til den undersøkende diagnostikken? Jeg synes jo det er viktig at man så tidlig som mulig kan få avklart sykdomsforløp eller mulighet for sykdom, slik at man kan sette inn behandling. Kreft, for eksempel, bevarer meg vel, kjempefint. Så det er ikke det går på at man ikke skal behandle eller ikke har mulighet for å behandle, men fra det til å selektere vekk, det er et ganske langt sprang, ikke sant? Som i Danmark, hvor det er svært få med Downs syndrom som blir født, i Norge så velger 9 av 10 som får beskjed om at de har et barn med Downs syndrom bort til barnet. Så det er en annen bruk av vitenskapen. Og når man kommer over til den delen av vitenskapen hvor det handler om å selektere øk, så tenker jeg at vi definitivt må spørre oss hvorfor, og hva er det gode livet, hva er et verdig liv, og hva gjør det med oss. Nå er det Downs syndrom det er snakk om. Om 5 år kan det være en større gruppe, om 10 år kan det være enda større grupper. I Australia nå så er det første landet hvor forsikringsselskapet ber om genhelseinformasjon. Ja, jeg synes ikke det er et fremskritt, altså. Jeg synes ikke det. Når det tas så langt ut. Men ikke i behandlingsøyemed. Bevare mer. Hadde noen kunne komme til meg og sagt at på grunn av god forskning så kan vi komme med medisin som kan gjøre datteren frisk, så hadde jeg jublet fra selvfølgelig. Ja, jeg lurer på om vi skal ta et siste spørsmål der. Vi har hoppet en times tid, og kanskje på tide å gå inn for landing nå. Ja, men vær så god. Ja, takk. Ja. Jo, jeg har et barn med trisomi 18. Ja. Og der, altså når man da velger fosterdiagnostikk, så kan jo det fort bety at man ikke får behandling når man får vite diagnosen på forhånd. Og det også er jo... Ja, trisomi 13 og trisomi 18 barn er jo ikke vært snakket noe særlig om, sånn som man i forhold til Downs syndrom, men det er klart, der har jo Saugestad og andre som er langt fremme på feltet, så vidt jeg husker, til og med i Stortinget sagt at man beklager den holdningen man har hatt. Ja, det handler jo om holdninger og kunnskap. Ja, så der er jo det tyngste fagmiljøet heldigvis fremme, og synes jeg har spennende verdidebatter da. Ja, heldigvis, men vi har en lang vei igjen å gå. Ja, det er selvfølgelig. Selvfølgelig. En lang vei igjen å gå, vi kommer kanskje aldri helt fram. Vi har en prosess og fullt av motsetninger, og sørger og gleder. Ja, det er det. Vi begynner å si at dette har vært en gledestund. Ja, og det vil jeg si i boka, det er ikke en bok om
For meg så det en kjærlighetshistorie. Ja. En bok om det gode livet. Så jeg håper jo at folk selvfølgelig vil kanskje felle en tåre når man leser deler av boka, men jeg tror også at det blir håp og glede. Det i hvert fall det som målet. Først og fremst det. For sånn jeg skapt da, at det må prøve å være litt håp og glede i livet. Fint å slutte med det, Jorne, synes jeg. Takk for det. Takk for samtalen. Takk skal du ha.